Oldu. Dagen etter invasjonsdagen. Ny topptur. Vi invaderer fjellet. Vi har allerede vært så skremmende ut, siden det er slett. Ja, det er helt perfekt for oss. Slettin, som heter på dagen etter. Slettin. Slettin. Nå skal vi karre oss opp med høyre her. Det blir veldig bra. På Tanja. Kom, Tanja! Tanja! Kom, Tanja! Skal vi prøve seg opp her? Fine. Ja. På et eller annet vanvittig prosjekt med truger. Ja. Men utsikten er ingenting å si på i dag. Får håpe finværet holder seg nå. Er vi klare? Ja! Klare for å kjøre ned fra Slettin? Her blåser det som... Ja, litt. Vi må moderere oss i språket her. Nå skal vi se om vi får litt sånn helmetkjør på turen ned også. Hva tror du om det? Tanja som ikke kunne motstå fristelsen. Det var tungt! Men se vi har kjørt da. I verdens mest fantastiske snø hele veien. Ja! Carry each other.
stemningsrapport? Ja, det var helt perfekt. Sykt. Det går ikke an å beskrive det. Nei. Der dro våre venner. Våre toppturvenner. Ja, det er på Aero. Nei, kødder du? Det var kjekke gutter i på Aero. Nei, ei, ei. Tror du det var noe hunks? Det var hunks. Strålende føre, vakkert. Vi er kjempefornøyd og gleder oss til å se på film når vi kommer hjem, om det helt ble noe. Nå skal vi hjem, sitte på terrassen og nyte en iskald pils.